Han kommer nå. Ja. Gjør døren høy og gjør porten vid. Det er begrep som betyr noe for deg. Ja. Du vet, her står vi. Vel, vi skal jo inn her og få gjort tingene våre. Tiden er jo dyrebar, sant? Vi har jo masse å gjøre. Vi løper rundt, og alle har lyst til å ha oss på besøk, sant? Vi har jo ikke veldig god tid. Velkommen til oss. Ja, takk for det, ja. Er det vi kan hjelpe deg? Ja, men det skulle, hva jeg kan hjelpe meg? Jeg skulle akkurat til å fortelle det. Det må ikke være så veldig sånn selger som er sånn på hele tiden, for da blir jeg litt sånn negativ. Da har jeg ikke lyst til å handle så mye, sant? Så heller være litt sånn, ja, litt sånn avslappet, og så lar du meg slippe til å fortelle. Her kan du pose deg rundt i butikken. Ja, men må ikke avbryte meg hele tiden. La meg jeg slippe til, så må ta vare på meg som kunde. Da har jeg lyst til å komme tilbake. Ja, men hva er det nå da? Ja, egentlig det vi skal ha, det er en sånn skikk og bruk. Har du en bok om skikk og bruk? Ja. Ja, du skjønner, dette er mannen min. Dette mannen min, ser du hva han gjør når står han og prikker meg på skulderen og sånn, eier ikke oppdraget sitt i hele tatt, vet du. Så, ja, men gå nå og gå og finn denne boken, han har jo sagt at han har funnet den, gå nå og finn den da. Ja, men så bli nå med mannen da. Du har jo sagt du har, så han kan ikke bare love noe som ikke holder det, vet du. Jeg blir så sliten av sånne mennesker, vet du.